Fan, jeg trenger den der boksen hardt, ass. Det er ikke noe loot etter å drepe den siste der. Det er noen som gatter her. Her. Her, han kommer mot den der. Og jeg må kanskje gå mot loadouten, ass. Det er risk, ass. Det er som hopper ned ved deg. Det er som hopper ned her. Han kommer her. Ok. Han hopper ned. Jeg kommer ned til deg, ass. Det er bedre. Jeg trenger å kjøpe boksen, ass. Men denne er hissig, ass. Det er for mye krig der. Er det noe loot hos deg, da? Nei. Ikke... Pistoler. Det er loot her, kom, jeg drepte han her nå. Han snakket til kompisen sin, så han er ikke alene. Har du ekstra skilt nå? Nei. Jeg har bare 15 000 matcher jeg mener. Takk, ass. Gi meg en skudd, da. Kast noen penger. Holde. Hva skal du ha skudd til? AR? Ja, bra. Gi meg SMG hvis du plukker opp noen. Nei, det var AR. Ja, men jeg trenger SMG hvis du har. Ta med resten. Og husk på, Sammy, det er folk oppe ved den kassa i det svære bygget. Vi er innenfor, hører du ikke det? Vi er innenfor. Det er jævlig fucka på å si, eller ja. Det er bare å vente egentlig, ass. La de prøve å drepe hverandre litt først. Hvor er den da? Den er utenfor den der. Men den der kassa der er ikke vits å prøve på den. Der er den. Jeg hittet den. Så det, her oppe. Enemy movement! Hitta. Folk her, Sammy. Den kommer til å komme flere opp her. Helt sikkert. Her borte er den. Enemy movement! Gas is inbound. Marking new safe zone. Det ligger utenfor og krabber som hore. Det ligger en kar, det er en kar, der er den. Det er to stykker rett på utsiden, altså. Jeg skjønner hvorfor det var på natt. Line in the bush. Line in the bush, ja. Fuck. Bare gikk den, bare gikk den.
Get to the new safe zone. Come on, mate. This is your last chance. Finish the job. Ah, shield, shield, shield. Gas bombe. Harika. No! Uff, deilig, Sammy. Deilig, bror!